Ja, god morgen, morgen. Altså, jeg har jo samarbeid med Storytel, hvor jeg får lov å teste ulike selvhjelpsbøker. Jeg synes det er ganske interessant å drive og dykke ned i disse tingene der, og se hva jeg kan lære av det. Jeg trenger ikke ta med alt, jeg kan ta med litt. Og da har jeg funnet en som jeg synes var veldig enkel å forholde seg til. Og det er rett og slett den som heter The 7 Habits of Highly Effective People. Og hvis det er noe jeg har lyst til å være, så er det highly effective. Jeg føler jo at jeg er effektiv og får gjort mye, men problemet er jo at uansett hva jeg gjør, så har jeg dårlig samvittighet for at jeg ikke gjør noe annet. Så hvis jeg er sosial med venner, så er jeg dårlig samvittighet for at jeg ikke jobber. Og hvis jeg jobber, så har jeg dårlig samvittighet for at jeg ikke er med venner, for eksempel. Så det blir hele tiden at man bare liksom slokker branner, da, og så har man dårlig samvittighet for alt. I følge denne boka her, da, så er det 7 ganske enkle grep som man skal på en måte da prøve å ta inn i livet sitt, og, eller se litt nærmere på, rett og slett strukturere litt. Ok, lykke til med det. Be proactive. Jeg føler liksom proaktivitet handler jo litt om litt sånn just do it på en måte. Men det er jo jævlig vanskelig da. Og bare hvis du er en sånn som bare utsatt og utsatt alt mulig. Og da plutselig blir sånn, men enda bare gjør det, ikke det da? Så det jeg tenker da er jo at jeg kanskje må liksom gjøre noe som jeg har tenkt på lenge at jeg har lyst til å gjøre, men som jeg hele tiden har kommet på med unnskyldninger for at nei, det går ikke, eller har ikke tingene jeg trenger for det, og så videre, og så videre. Det kan for eksempel være det å finne et sted å bo. Det er jeg utsatt ganske lenge nå. Jeg har jo et sted å bo her da, men å liksom finne noe å kjøpe. Men jeg har ikke logget meg inn på Finn.no noen gang. Men, oh my god, en ting som jeg har dritlyst til veldig lenge, og som nå er litt basic da, og det er jo en av konsekvensene når du venter for lenge med noe. Sove i skogen. Hvis jeg bare planlegger godt nok, så kan de få tid etter det. Det er jo mange grunner til å være dårlig på å ta initiativ, eller det å være proaktiv. En av grunnene er jo at jeg er ganske redd for avvisning. Og da bruker jeg det også som et skjold for å ikke ta initiativ, da. Nå er det en rur her som jeg jobber veldig hardt med å ikke pirke av nå. Nå må jeg være proaktiv. Be proactive. Ja. Har du lyst til å være med i marka på mandag og overnatte ute? Det har jeg. Ok, men da blir det en liten rolig telttur på denne fyren her. Åh, nå begynner allerede mine tanker inn i hodet at jeg har aldri lyst til å bli noe gavlig ned, og det var ikke tid til dette. Men det er det vi skal jobbe med da, og det er jo ikke gjort på en håndsomvending, eller hva faen heter for noe. Herregud, for en effektiv tid jeg har vært i den, altså. Og det beste er jo at jeg har på en måte fått til 2 ting samtidig. Jeg har både jobbet og gjort ferdig det jeg skal selv, liksom. Og så har jeg også fått tak i masse sånn utstyr og sånn som vi kan ha til denne turen. Nå begynner jeg å glede meg litt. Så dette går veldig bra, det. Må vi få si det selv. Ok, vane nummer 2 er å begynne på slutten. Altså å tenke langt fram i tid. For å få en mer klarhet i hvem man er, eller hvem man ønsker å være, da. Og det er visst viktig å liksom få lage seg et bilde av, for dette blir jo egentlig din livsfilosofi. Filosofi. Så som øvelse så sier han fyren da i boka at man kan se for seg at man er på vei i en begravelse, vise seg at det er din egen begravelse. Men det er bare om 3 år, og da hva vil du at folk skal si om det i begravelsen? La oss si at det er en venn, en familiemedlem, et familiemedlem, og en kollega som skal holde deg talen. Hvis de skal prøve å se, åh, dette er en veldig ubehagelig oppgave. Ikke for at jeg blir lei meg eller sånn, det er ikke så farlig for meg om jeg dør. Men det blir så selvopptatt. Og det skal det jo være da, selvfølgelig, for det handler jo om hva som skjer inni mitt hode. Av mine venner da, så ønsker jo at de skal huske meg som en som var snill, og som stilte opp, og som brydde seg. Der har jeg jo litt å gå på, kan man si, men det kan jeg skrive opp da. Og at jeg var god på prioriteringer, eller at jeg kom med gode råd, det vil jeg gjerne at de skal si. Og det tror jeg er litt god på. At hun var en som lyttet, og alltid hadde liksom tid da. Det er veldig mye å gå på. Og så blant liksom familiemedlem da, jeg vil jo at de skal si at jeg var en som brydde meg, en som ringte og sjekket inn og sånn. Men det gjør jeg jo ikke. Og det er ikke fordi jeg ikke bryr meg, men fordi at man ikke greier å prioritere riktig da, eller utsette, eller og så skylder på alle andre fordi at de er dårlige, det er de som er dårlige å ringe. Fordi at, ja, men sånn er vår familie. Vi er ikke så flinke på å ringe vi. Herregud, men nå må jeg finne opp meg selv på nytt. Det er jo ingenting av disse tingene her jeg er god på. Det er jo veldig opplysende, men også litt sånn sårt. For da innser jeg jo liksom hva hvor jeg ikke strekker til da. Men
det viktige her er jo at man skal være bevisst på det, sånn at man faktisk kan gjøre en endring, i stedet for å bare late som at de manglene ikke finnes. For da får man jo ikke gjort noe med dem. Faen, jeg skal ta en telefon, jeg skal lytte som bare faen. Jeg skal ikke si et ord, jeg skal bare lytte. Hallo. Hallo, hvordan går det? Men du, har du kommet til Oslo? Ja. Ja, hvordan var det? Jo, det var veldig greit. Ja. Det er bare det. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Nei, men la oss bare melde oss i morgo da. 16 minutter snakket jeg i den telefonen der. Og fikk på en måte en ganske god oppdatering på livet. Og jeg tror ikke det var mange minutter totalt at jeg snakket der. Jeg sa så mange ganger, ja. Så det var, men jeg måtte bare være bevisst på det. Og da ble det som blir litt dumt da, er jo at jeg da sitter og tenker mer på meg selv og hvordan jeg lytter enn at jeg faktisk investerer meg i fortellingen. Ja, dette må jeg øve meg litt på, kjenner jeg. Kanskje det finnes en mellomting der da. Jeg gir meg selv et ternekast 4. Bedre lykke neste gang. Ok, hør her. Habit 3, the management habit, is put first things first. The real challenge is not actually to manage time, but to manage yourself. Ja, for det handler jo da om å rett og slett lage en oversikt over hva man prioriterer i livet. For mitt største problem er jo rett og slett at jeg ikke helt greier alltid å bestemme for hva som er viktigst. Jeg kan ofte tenke at karriere og jobb og ting og tang er viktigst, og at man da på en måte skyver liksom det andre sosiale og sånt til side, for jeg tenker at jobb kommer først. Imagine a square on a piece of paper. Imagine a square. Make a cross within the square. Man skulle lage et kvadrat med 4 ruter i, delt inn i viktig og haster. Viktig, haster ikke. Haster, men ikke viktig. Ikke viktig, haster ikke. Og da er oppgaven at man skal plassere da ting fra livet inn i disse ulike kvadratene og se hvor det egentlig hører hjemme. La oss si med en venn. Da plasserer vi egentlig det i ikke haster, men viktig. For det er jo viktig å være sammen med venner, og det gir meg noe. Men det haster ikke. Og så det samme med da jobbsituasjonen. Er det viktig? Ja. Men haster det? Som regel ikke. Så da er det egentlig samme da. Det er like viktig. Jobb. You'll find that every one of the 7 habits of highly effective people is in quadrant 2. Important, but not urgent. Vi ser jo det at de fleste ting havner i boks nummer 2, for det er veldig få ting som haster. Og det var egentlig en ganske nyttig øvelse for at de skulle innse at når de for eksempel da er med venner, så er det like viktig som å jobbe. Ergo, kanskje kan man slå litt ned på jobben for å bruke tid på noe som er minst like viktig, som er å pleie relasjoner, eller ta en telefon, eller scrolle og ha alene tid for den slags skyld, for å få ditt eget hode i scenen. Da. Den neste vanen heter vinn-vinn. Og da er det rett og slett, i stedet for at man for eksempel lager et kompromis, at 1 pluss 1 er lik 1, så skal man ha 1 pluss 1 er lik 3, så man får ved å diskutere en enda bedre løsning. Jeg har veldig dårlig tålmodighet, så når folk snakker, så har jeg lyst til å løse problemer med en gang, i stedet for å la dem snakke ferdig. Ofte så sier folk, kan de få snakke ferdig? Jeg skal altså til Molde på fredag. Jeg skulle egentlig være der 10 dager, og da skulle jeg bo litt med Stine først, sagt det, lovet det liksom, har sikkert gledet seg til det. Og så skulle jeg bo litt hos mamma etterpå. Nå viser det seg det at jeg må reise hjem litt tidligere. Egentlig, så jeg har plutselig bare 5 dager i Molde. Nå må jeg prøve da å ringe og lytte til hva, hva hennes behov og ønsker er. Hallo. Hei. Jeg har vært så spennende på fast i middag. Jeg kommer jo på fredag, ja. Men så må jeg dra tilbake litt tidligere. Men har du lyst til å bo, kanskje du bor i Herlundga, va? Ja. Det er fint. Men hva tenker du liksom med podcast og sånn da? Skulle vi ha spilt i noe mens vi var hjemme nå, eller skal vi bare drite i det og ha ferie på en måte? Hvis vi kunne låte utstøre en Bendik, så hadde vi jo fristet og kastet det da. Ja, det er sant. Ok, men det var god tur. Snakkast på internett. Takk, takk. Ha det. Jeg føler egentlig at det er ganske bra, jeg. Jeg kan ikke ringe henne og spørre noe. Hva synes du? Følte vi at vi hadde en vinn-vinn-situasjon her? Og så lyttet jeg veldig mye. Jeg var veldig god på å lytte. Jeg avbrøt ikke selv om jeg hadde lyst flere ganger.
Men altså, noen ganger gjorde jeg det da, herregud. Skravla går jo så jævlig, og jeg er så vant til å avbryte Stine også. Vi avbryter hverandre hele tiden. Så det føles jo bare litt sånn rart når jeg plutselig sitter her og bare... Men dette må jeg øve på, Kjenny. Så får vi se. Da dagen her. Vi skal ut i marka, det etter planen. Ja, om 1,5 time. Ser det sånn ut? Nei, det gjør ikke det. Men, da passer det egentlig ganske bra i dag å prøve å fokusere på synergi. Det handler jo i bunn og grunn om å kommunisere, og det å lytte til andre og være åpne for at andre kan ha andre meninger enn det, uten å bare kjøre på og tenke at du har det beste meningen og den beste ideen. Så som jeg må innrømme at jeg har en tendens til. Og det er fordi at det skjer opp i hodet mitt, sant? Jeg vet ikke hva de andre tenker. Og da har jeg en tendens kanskje til å overkjøre og bare gjøre det som akkurat jeg vil. Ok, da er jeg klar for tur. Herregud, nå ble det skikkelig. Så det kan jeg bare si med en gang at det ikke er noe tull. Ja, det er to jenter på tur. Taxi. Er klar. Gått i 20 minutter, og jeg har 20 kilo på ryggen også. Caroline har en liten sekk. Men dette går bra. Jeg er en positiv fyr. 3 år senere, altså. Har vi nådd det som er et vann da, som vi skal ta slå opp teltet med. Så ingen kan si at ikke jeg er proaktiv, og jeg går ikke engang å tenke på at jeg skal gjøre noe annet. Litt stresset er man jo, men... Nå er det veldig viktig å lage det koselig. Ja, enig. Vi må ha sånn at vi ser ut. Nei, jeg tror at det kan funke veldig bra, ja. Hvis vi ligger den veien. Får du dratt bakover? Ja, det var 10 minutter. Null stress. Hva sier du, taxi? Ja. Nå har vi altså 2 idioter på tur, som begge to skulle ha med seg fyrstykka. Greid å glemme fyrstykka. Men jeg har akkurat sett på Cast Away, og da så jeg at han lagde fire. Fire! Taxi har så drå. Fy faen, det ryker da. Eller om det liksom... Det gjør det. Men jeg tror det er for mye vind her. Jeg tror ikke det er tørt nok. Dette her tror ikke det er tørt nok. Nå tror jeg at vi driver å lage noe mat på gass. Uten ild. Så vi brukte gassen til å, på magisk vis, jeg skjønner ikke hvordan det var mulig en gang, men jeg fikk noe faen ikke googlet heller, for det var ikke dekningen i skogen der. Det ble varmt da, på et eller annet vis, så jeg klager ikke, altså. Det kunne vært ganske mye verre hvis ikke det hadde blitt varmt en gang. Så vi fikk spist. Det var ikke ideelt, men vi fikk spist, og jeg klager ikke. Ok, da er det 2 stykker som er på vei hjem ned fra fjellet, eller hva jeg har vært på. Jeg har nå i hvert fall gått og gått og gått. Sov i telt, vært proaktiv, og gjennomført det jeg ville gjøre. Alle er glade. Jeg har til og med vært uten mobil i en dag, for det var ikke dekning der oppe. Vi fikk jo faktisk gjennomført denne turen, og det er jeg veldig glad for. Og det var liksom mitt initiativ også, det er jeg veldig stolt over. Alt i alt, en veldig god opplevelse. Klapp på skuldra til meg selv. Det siste punktet da, det passer bra å oppsummere med hele greia. Sharpen the saw, som betyr jo rett og slett å hele tiden jobbe med å opprettholde vannene sine, og vedlikeholde hver eneste dag. Mens jeg kan absolutt anbefale den boka der, hvis man vil ha enda mer dypere detaljer i hvordan man kan tenke å leve et bedre liv, da, tydeligvis. Jeg skal prøve å fortsette med det i hvert fall. Og hvis du vil ha 30 dager gratis Storytel, så ligger det også nedi søppelposen her. Åh, herregud. Det ligger nede i kommentarboksen under. Så det er en liten sånn kode som du kan kose deg med og høre på hvilken bok du vil. Ok, hei nå!